Ja, vi skal selge Children Duke til mindreårige som har lyst på det. Ja, det koster 4000 kroner for en boks med Duke. Og hvis du så snill, så koster 5000 for det. Jeg ikke liker din holdning. Du mot alle, jeg vet. Tidligere i dag, da jeg onanerte, så sprutet det masse sæd og sånt. Ha! Nei! Jeg antar du smeltet sæd i ovnen etter. Nei! Men det målte godt, min grønn. Hva leser du? Hvordan man onanerer med det ene øret. Fyre forfatter, min bok. Hva er dette? Fyre flis. Jeg ble angrepet av denne random russer i Langeskogen med sikkert opp i kaniner. Åh, helvete, mannen! Fortell meg, jeg pisser snart i buksene! Du skal ikke bare holde kjeft og sånn så jeg kan lese det her i fred. Hei på deg, ravens glei! Woohoo! Kan du ikke for en gang skyld lukke den stygge møren din? Jeg vil ikke se den store svarte vorten du har inne i membranet. Bæsj, han lukker til med bæsj. Hva er det du skal nå? Pikken steiner, så jeg har en jobb å gjøre. Du vet, du sprekker unna nå. Nå kommer jeg ta deg. Du har ikke sjans. Hørs da! Åh! Kjør ikke dit med hva han sier jo. Min rett til hovedkroppen er større enn din, så hold deg unna ditt svin. Gå ikke her! Og et stolt til hovedet din for faktisk i utkona. Nå... Jeg har ikke solgt en drit, jeg. Jeg lå under en teppe som smeltet om plutselig. Oi, shit! Da fikk jeg ordnet smert. Jeg tog den opp og var ikke til slips. Jeg vet du har superkraft, men du trenger ikke å hoste sånn! Kanal, kanal! Hallo, leisen, boysen! Sønne! Hallo, boysen. Hallo? Come on, guys! After the rabbit! Helvete! Så det er besfjellet den nye råd som kunne gjort etter svelget i to! Whoops! Jeg lover dere! Skal ikke du snart og bedre deg? Det var jo litt av et sinnssykt spørsmål, ja! Den vil sinnssykt ha sin tre på deg, kanskje? Jeg var borte med brettunge. Helvete da. Hva i helvete det var? Si hei til min elskere. Denne! Åh, fikk stå. Hello, dear children. Jeg må jo nesten ta dere. Helvete! Jeg ser ut som det er et hus av festet til voksen min, folkens. Jeg spiser faktisk en kokosnøtt til frokost med banan oppi. Det smaker såpe. Jeg vet ikke om jeg klarer lenger. Jeg er så jævla vondt i syke! Hei, kjell da! Gåsene! Tror jeg må skifte slips. Faen! Jesus Kristus! Slipp meg! Jeg fikk en maling! Nå! Jeg tror det er noe som bare har takt deg! Det er sikkert meg, din perverse kosmonaut! Ja, visst. Hold opp med det du driver med, for helvete!
Dingos have no soul. Not at all. Be right back. What a fuck machine. Jeg må så sykle nå for andre, da! Hold nå kjeft, din drittunge! Vil du ha snop? Folke? Lol? Stokkerne mine! Hvis du likte denne videoen, så bør du klikke på denne knappen. Hvis du ikke likte denne videoen, bør du klikke på denne knappen. Og så må du huske at katt